konsentrasjon. Fri og fjerde fødselplass, det slipper skjålsignal. For det bare drar. Skikkelig remme bakken. Remme skikkelig rundveltet på telemarkingen bakkerst i feltet. I det svaret han bare fortsetter der fremme. Og har fått mange meter nå til han. Stian Bøhn som har lagt seg på en trea bort i Østhalsvingen. Får vi alle sammen igjennom der, det gjør vi. Litt klapp opp på den fjerde femteplassen. Og så stopper disse godt, Vinitet. Det er jo... Ja, det er rødt der. Det er rødt, det var jeg som ikke født med. Her er det rødt.
på fjerde, men han får det problemet, da har det blitt en tettere som ikke funker denne gangen. Ja, da med Hopen, han, den bilen går på, men Bergan Karlsson, han går rett i alternativen, så det som Hopen passer seg. Yeah.
Foran Lasse Plank og Hilde på en tredje. Hva det? Marius Andersen på en fjerde. Der Plank ut og Siri Rosenkilde. Fikk Plank på Plank. Ja, der Ore ut som langt, og da Hilde opp på plass da. Men, ja, går rett til alternativet nå. Det gjør det, ja.
på medgang, og der stopper... Der blir det stående. Det skjedde et eller annet med bil før dette skjedde, tror jeg. Så blir det masse krasj lenger bak der. Er det en bil som kommer ned til sitt da? Begge bomberne blir stående. Står frem til tall fast.
Svingen der, kommer noen av seg løst da. Utanrud blir rygda på. Hun greier seg da.
som forsvinner på et sted som ikke er utlandet. Det er og han er under det. Vi kommer
med sikkerhet si at legger du bud på vind og øppen, så går den ikke på egen maskin. Nei, men du får vel de bilene som ligger til deg. Ja, du må være på, du må være med. Det var helt visst. Han må jo få bak en del av øppen, om du er med da, som er minne om det. Ja, men vi kjøpte i 33 bare bort her. Oi, oi, oi. Her har vi vel på Jonsson, om det er rett igjen, vi må få ut en mann der. Yeah.
Hansen. Som nå I kamp med Marisen Bakkom her. Det sannsynlig at der det Olsen som blir stående. Røvik, Røvik holdt på hjelperese der. Som har gått opp I tett der da Ida Marie Eriksen som går opp I tett Det Natten Frydenlund bak Har vi seg Frydenlund, ja Sundqvist Sundqvist, Råhl Bikke kommer fra alternativet Så ja. Ser Råhl etter hvert da Det Ida Marie Eriksen som leder av I Ja, Sundqvist, ja, Alina, det Alina, banen og trea. Roen opp en fjerde. Der går Sundqvist inn. Går, ja, ok. Klara Roen. Sundqvist, det kan bli tøft. Har Roen vært innover, jeg tror ikke. Nei, plassen og pallen blir tøft. Nei, vi får oversikten med alt her. Vi følger Ida Marie da. Det ingen problem med Ida Marie da. Ja, Sundqvist, der. Men de to foran har vel ikke vært I alternativet? Nei, nå går Ida Marie da. Ida Marie går nå. Og der oppe på kul, der Frydenlund. Dette kan bli tett etter det her. Der Frydenlund oppe I tettet. Det Frydenlund som betyttet av Meier inn. Natten Frydenlund har føringen nå. Foran Ida Marie Eriksen. Der hun går på 3. Sirkvist 4. Fikk 5. Rolt borte. Ja, kommer der. Der kommer der. Borte, men der kjørt da. Og der Frydenlund har følget draver fra Eriksen nå. Ja, fra Ida Marie Eriksen. Roen holder den siste pallplassen foran Sundqvist. Det mye å ha igjen å kjøre, Petter. Ja, det en runde igjen. Jeg tror det en runde igjen. Ja, en igjen, sier du. I det Frydenlund går I alternativet her. Det jo siste runde du inne på. Ida Marie Eriksen på tur der. Vi hjelper Frydenlund kjører bra I. Frydenlund kjører bra I alternativet. Det Frydenlund får tett nå. Det Frydenlund får tett foran Eriksen. Sundqvist lurer Råd. Råd hadde ikke vært inne. Men Råd går nå på Sundqvist da. Ja, folk feil her. Men det blir Frydenlund som tar det tre her. Og der kamp om det beste. Alexander Beisland og Per Magnus Svardal. Oi, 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 oi. Ja.
Mari Bo også med der. Og vi får vel i gjengen med oss der nå. Så er det også en side og side med Beisland da. To ganger går du foran. To ganger går du, ja. Det er jo... Ja, Mari Bo kommer der nå. Ja. Evin har gått i alternativ. Må legge seg inn på trega der, Evin. Ja, også en for fjerde der. Beisland fjøpte svaret av på problemer under finalen der. Ja. Han tror jeg er ensom. Jeg spørte ikke om det var noen som var med han lenger bak der. Åsheim er inne nå i hvert fall. Ja, det her Høyneprat. Ja, Håvard Høyneprat. Da smelter det. Ja, det Beisland som får seg til i vekt der. Evin har ikke sagt å komme helt på. Ja, han kjører for sakte i forhold til Emrotten. Og Emrotten har alternativet nå. Han kommer til å gå til Evin nå. Jeg tror han har ganske mye type boble. Nei, det skjer! Nei, det er ikke noe! Nei, det er det mulig? Er det mulig? Da er det Maribo på. Da er det åpen for Evin. Han har vært inne, og det har ikke Maribo. Åsheim har vært inne. Emrotten kan bli på fjerde. Ja. Ja, det glemmer en løpet nå. Nå er det Maribo Evin. Bare sitt egne. Bare Maribo Evin. Beisland har brunt og svaret at bare tusler ut. Kommer vi frem her nå da. En Maribo. Oi, nå plunder Evin. Det har han ikke gjort det. Oi, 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 oi. Evin har også på hjul. Åsheim har et hjulflagg. Det blir ikke også at han stopper går i påplatt det store bråten. Nei, nei, nei. Nei, han Maribo. Det blir Henning Maribo. Det er helt klart i hvert fall. Det blir Henning Maribo. Det er i hvert fall Henning Maribo som kommer til å vinne dette bolagsløpet. Ta deg en støy, Petter. Dette er tøft. Det er det. Dette her er det. Herregud. Her er det. Dommeren og juryen tar seg, men det er ikke noen tvil om hvem som vinner. Det er Henning Maribo nedre av Lydar som vinner. Generalstrøm foran Lansjødalen og juryen og Trondheim og Teisen. Evin er det med dommeren. Og det er Petter Kåren. Nei, ja, vi venter på Farnal. Er det mulig? Ja. Kåren. Selvfølgelig Svartal i mål. Det vil ikke ta den resten hvis han gjør noe. Nei, vi venter. Det er greit å ta den for å komme på premien til, ja. Kort og greit. Men vi kan gratulere Maribo. Ja, vi gratulerer å vinne her av Henning Maribo. Ja, jeg håper det. Ja. Men det blir et bikkjeslagsmål. Ja. Her kommer det til å bli tøft. Og vi kjører etter Rysbergarud, Kongsrud, Berga Kassø, Løstegård og Nebland. Ja, Nebland tar det! Ja, det er bra. Ja, vi ser
så Kjelle var ute. Jo, Bergan Karlsson går. Og Lasse Rua har vært der. Ja. Og der går Rysbøller på Rysbøller på Nøvland. Rysbøller på Nøvland. Og Kolsen vi. Og så er det en lille Rysbøller. Sille Rysbøller. Og der er det fortalt Nøvland. Ja, Kolsen. Vestland går nå, ja. Så sa du at du med Rudd hadde vært inne. Ja, han tror jeg har vært inne. Jeg er helt ærlig. Jeg er sikker da. Og der stopper det på Nevla. Og stopper det på Nevla. Og Monser stopper der på Nevla igjen. Da er det Rudd, da er det Rudd. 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 Og får besøk av Stian. Bjørnar Johansson svarer vi midt inni der. Og da blir det også flott nå. Det er for Kåsmåfer her, da må gå på ytter der. Men det er jo ikke stil. Ågeland går i alternativet. Leirhold takker du da. Kåsabrotten er på bakflukta til Leirhold. Er på døtter der alt. Kåsabrotten er på siden til Leirhold. Bjørnar Johansen er fra midtet på en fjerde. Der skal det kjøres. Det er fire ruter igjen å kjøre. Og tror ikke for det. Kåsabrotten er oppe og hilser på hele veien. Hun var nå på Frode litt igjen fredag. Bjørnar Johansen som går i alternativen der sammen med mitt hus. Ja, der er det å hilse på igjen på Kåsabrotten. Der går ikke igjen på bakken. Kåsabrotten går nå rundt der. Svingen der. Leirhold går i alternativet nå. Nå lar Kåsabrotten gå hit. Og da er Kåsabrotten en lei av han på lokket sitt. Og det er han som skal prøve å ha en kjøring. Men da får vi en annen måte å sitte på lokket snart. Det er bakken, det strekker inn på. Ja, kul, det er bakken bak seg. Jeg synes Leirhold er fornærmet deg. Ja, han er fornærmet. Venter til siste runden, Kåsabrotten. Men han må gasse. Han må gasse mer, Kåsabrotten. Ja, det er en kopplegge bak deg igjen da. Ja,
Ja, ja, Jan Bakken der, og han har vel vært innom. Sjette til Mitus. For en kjøring vi har fått i rallycross.